Er det Kasper som tuller, Lia? Hæ? Hva er det Kasper gjør? Hva er det Kasper gjør? Han tuller skikkelig, han. Hæ? Neimen! Oi! Har Kasper gi deg en kos? Ja. Har Kasper gi deg kos? Hvor er Kasper, Lia? Der var han! Der var han! Hva er det han gjør? Du, Kasper, slutt da. Ja, han tuller med deg, han. Du må være snill mot Kasper, da. Ja, du må være snill mot Kasper.